så får marinaden blandet seg inn i selve kjøttet. Kristoffer er så flink, for han er så sunn, har en helikopter. Jeg vil bare gjøre noe skoler. Skal jeg komme sammen med alle fjerde måneder? Folk har talt. Dere vil bare ha Netflix og chill. He's gone! Jeg skjønner veldig godt at den er så sinne.